vei hjem fra fest ble studenten Sigrid Heggheim voldtatt og drept. Et år senere ble en annen Trondheimsstudine myrdet på nesten samme vis. Senere på dagen tok saken en meget overraskende vending da den Fritz Moen som bodde på et selv med alibi ble Fritz Moen dømt. At han hadde drept henne, men da var han allerede dømt for drapet på en annen kvinnelig student. Da jeg fikk se dokumentene mer enn 20 år etterpå, og få se hva jeg ikke fikk vite av politiet den gangen, så er det for jævlig. I dag feires Fritz Moen. Erstatningssummen kan bli stor, men fremdeles er Moen dømt for ett drap. Vil du at Torunn-saken også skal bli begjært gjennomtatt? Ja, hei Frode, det er Torunn. Ja, hei Torunn. Gi noe faen inn av skulderveska. Det eneste vi konkret vet, det er at skulderveska ble funnet hengende oppi der. Legger du ned på magen. Gikk det bra? Dette er feil. Det er himmelrukten feil. Ja, men du tror vel ikke at politiet produserer falske bevis og legger det i en straffesak? Så syklet mannen opp på siden av henne og sa på ekte trønderdialekt. For jeg pul det, står det. Fritz Moen kan ikke si det der. Han er jo både døv og har nesten ikke tale. Jeg vet ikke hvor mange voldtekter de hadde på den tiden. Men jeg vil tro at det er en hel haug. Sigurd, hold kjeften, for at han drept deg. Jeg har drept før. Du vet hun i elva. Vi vil ha den rette mannen dømt. Får vi medhold her, så står vi overfor den verste katastrofen i norsk rettshistorie.